Skal vi se, nå begynner det å bli litt dårlig med tid, og her kommer det både seige menn og seige koner, og litt av hvert. Mye rart seigt. Men pynt med det. Vi tar en minutt og spiser det. Det er flott. Og skal gjøre oss. Oi, så er det helt fullt av det borte her. Kom igjen. Så er det cirka 1 minutt igjen. Og da teller vi ned. Så ser det ut som at, ja, nå begynner non-stoppene igjen her. 1 minutt igjen. De var kanongode i non-stoppene her, sier de. Ja. Små varme. Jo mer godt du har på kaka, jo mer er det. Ja, spennende dette. Ja, himmel og hav. Det er sikkert noe godt å ha på kaka. De leser litt og studerer litt og tar dette her på gefühl. Hvor mye tid har de igjen? Hvor mye tid er det igjen nå, Alexander? 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nå må dere nesten holde opp kakene her og vise de flotte. Det er jo helt supert dette her. Se dette. Det er ikke rart de går så godt i Agder og Farsesavis for tida, er det?